Da skal det dreie seg om krig og terrorisme. Start med å si at staten selvfølgelig har et militære for å forsvare seg eller kjempe for sine interesser, og alt som har med militære å gjøre, eller forsvaret, heter sikkerhetspolitikk, og det hører inn under forsvarsdepartementet og forsvarsministeren, mens diplomati, som jeg nevner bare fordi det er jo noe som går ut på å unngå krig, altså ha gode forhold mellom stater, det hører inn under til utenrikspolitikken og utenriksministeren. Konvensjonelle våpen, det vil si de vanlige i militæret, og jeg inkluderer altså ubåter til og med, som vanlige våpen. Ukonvensjonelle våpen, det vil si masseødeleggelsesvåpen, som for eksempel kjernefysiske våpen, atombomber. Her er for øvrig de landene, det er ikke så mange, som har atomvåpen. USA og Russland har flest, men også Storbritannia, Frankrike, Kina, India, Israel, som riktig nok ikke innrømmer at de har det, men det er allment kjent for det. Pakistan og Nord-Korea, det er de eneste som har atomvåpen. Og så er det faktisk en internasjonal avtale som heter Ikke-spredningsavtalen i kraft fra 1970, som gjør det ulovlig for flere land å skaffe seg atomvåpen. Det vil si at egentlig de eneste som har atomvåpen lovlig er disse i blå, mens India, Israel, Pakistan, de gadde ikke å være med på denne avtalen selvfølgelig, de fikk atomvåpen etter denne datoen, mens Nord-Korea tydeligvis trakk seg fra den. Biologiske våpen, det er vil si bruk av bakterier og virus i krig, og dette er noe som stormaktene skjønte er veldig ille, så disse er blitt forbudt siden 1975. Altså at stormaktene også, til og med USA, ble med på det forbudet. Og kjemiske våpen, som vil si bruk av giftgass i krig, det er også ulovlig siden 1997. Stormaktene var også enige om det. Forsvarsbudsjett, bare nevne at USA, jo, de har verdens desidert største forsvarsbudsjett, langt foran Kina, som er på neste andreplass, og Saudi-Arabia, Russland, det er de største. Hvis du får hele verdens forsvarsutgifter, så utgjør USAs nesten 40%, i hvert fall i 2012. Forsvarsdepartementet i USA er jo faktisk verdens største arbeidsgiver, selv om det er Kinas militære som har flest soldater. Forsvarsallianser hører til med sikkerhetspolitikk. En veldig viktig del av Norges sikkerhetspolitikk er Norges medlemskap i NATO, den største, antagelig sterkeste forsvarsalliansen i verdenshistorien. Der har vi med land som USA, Storbritannia og Frankrike. Alle de har atomvåpen også. Meningen med en forsvarsallianse er selvfølgelig å avskrekke angrep mot et medlem, fordi går du til angrep mot ett land i NATO, så går du mot alle sammen. Det er noen andre forsvarsallianser i verden også. USA har et forhold til flere land, bare viser det. Så til krig nå. Krig fører selvfølgelig til store ødeleggelser. Mange blir flyktninger, eller internt fordrevne. Det er liksom flyktninger innad i eget land, uten at de faktisk drar til et annet. De må i hvert fall forlate hjemmene sine. Dette er bilder fra Syria. Millioner av syriske flyktninger, selvfølgelig. Gjerne flere sivile som dør i krig enn soldater. Så er det kontroversielt med collateral damage. Ikke noe godt norsk ord for det. Dette dreier seg om at militærmaktene gjerne bruker bombefly og bomber fiendene sine, og da kan det hende at de bomber sivile også. Og da mener jeg ikke at de bare at det var et helt sånn helt som et uhell, at de ikke ante at det var sivil der. Det er antageligvis mer vanlig at de bomber områder der de vet det er sivile, men det er for å ta fienden også. Og det sier litt som noe problematisk da, om hvilke rettigheter som sivile har i krig, fordi det er ingen som blir straffet for det her. Mellomstatlig krig, det er altså når en stat kriger mot en annen stat, enten for ressurser eller av ideologiske grunner, for eksempel at de mente at det er et landområde som de har rettmessig krav på, for eksempel, det er særlig noe sånt. Forkjøpskrig, hvis man går til krig mot noen som man mener vil ha gått til krig mot deg først, så man kommer dem i forkjøpet, eller humanitær intervensjon, som jeg skal komme tilbake til, når man liksom går til krig for å så beskytte befolkningen liksom, i det landet man går til krig mot.
Rettferdig krig har lenge blitt diskutert, så langt tilbake som middelalderen for eksempel, med Thomas Aquinas, en stor teolog, som tenkte på når er det rettferdig å gå til krig. Men i våre dager så har vi FN-pakten, som gjør nemlig krig forbudt, utenom i to tilfeller, og det ene er forsvar selvfølgelig, når noen andre har angrepet deg, og det andre er når krig blir godkjent av Sikkerhetsrådet, dette øverste organet i FN. Det finnes omstridte områder som for øvrig kan føre til grensekrig, altså ikke at et land virkelig prøver å erobre et helt annet og ikke får til så mye, men at det blir noen kamper langs grensa, for eksempel mellom Pakistan og India, særlig dette ganske store området som heter Kashmir i nord. Og så når man går til angrep mot et annet land, så kan det hende at man ønsker å annektere et område eller hele landet, for eksempel da Irak gikk til krig mot Kuwait, for også annektere, det betyr ta over, og så gjøre det området til en del av sitt eget territorium. Og så da vil det selvfølgelig involvere en okkupasjon, at soldater okkuperer det området. Nærmere vår egen tid, så sent som 2014 så gjorde Russland dette med Krim-halvøya, som er et territorium som tilhører Ukraina, men nå har Russland annektert det og mener at det er deres. Resten av verden mener at det går mot spillereglene i folkeretten. Borgerkrig nå, det er mellom en stat og opprørere på eget territorium, for eksempel i Syria. Syria er en borgerkrig, det vil si at det er mange opprørere der, opprørsgrupper, som ønsker å velte regimet til diktatoren i dette tilfellet, Bashar al-Assad, og de ønsker også å bytte ut staten med en ny en, derfor de har et nytt flagg på gang her, men det verste med Syria er at der er det mange opprørsgrupper som har konkurrerende ideer om hva de skal bytte ut staten med, og blant dem så finner vi selvfølgelig IS. Staten kan invitere allierte stater til å intervenere mot opprørerne, og det er det Syria har gjort. De har allierte i Russland og Iran som er på plass i Syria for å hjelpe dem med å slå ned opprørerne. En intervensjon på opprørernes side, det vil måtte bli godkjent av Sikkerhetsrådet, men er i det hele tatt mot prinsippet om staters indre anliggende. Det er ikke egentlig en internasjonal avtale på det, men det er en norm i folkeretten at man skal ikke støtte opprørere. Likevel, i Syrias tilfelle, så legger ikke vestlige stormakter skjul på at de virkelig ønsker at opprørerne skal vinne, men de åpent sier ikke at de støtter dem de gir dem ikke støtte for å slå Assad, når de gir dem støtte så er det liksom for å slå IS, men dette er noe merkelig greier i hvert fall. Opprørerne, de kjemper enten om statsmakten, da skal de ta hele staten, eller som separatister, og da ønsker de bare å bryte ut og skape en egen mindre stat på territoriet til den staten som de kriger mot. For dette er et eksempel på det, er Tsjetsjenia i Russland. Det var en lang krig der på 90-tallet. Tsjetsjenere som ønsket å skape en ny stat, og da var de separatister. En annen enda nærmere oss, det vil si i Nord-Irland, som er en del av Storbritannia, så var det separatister, katolske separatister, som ønsket å skille Nord-Irland fra Storbritannia. Vellykkede separatister i senere tid har laget små, enten delvis anerkjente eller ikke anerkjente stater. Et eksempel på det er Russland som invaderte Georgia, og så hjalp noen folkegrupper i Abkhazia og Sør-Ossetia, og så laget to nye stater på georgisk territorium, som nesten ikke er anerkjent av noe land i verden. Så disse to landene altså. I praksis så styrer de disse områdene med hjelp fra Russland, men mesteparten av verden mener at dette er georgisk territorium som er ulovlig okkupert av russiske soldater. Noe lignende skjer også i Serbia og Kosovo, dette området som er Kosovo, som får en del anerkjennelse av vestlige land, er egentlig kun eksisterer fordi det er NATO-soldater som okkuperer et område som Serbia mener er sitt territorium, og Russland for eksempel er en alliert av Serbia som også ikke anerkjenner Kosovo.
Det er flere sånne type stater. FN og fredsbevarende styrker bør nevnes her. Kun to ganger har FN initiert krigskoalisjoner for å forsvare en stat mot en annen. Første gang var da Nord-Korea invaderte Sør-Korea i 1950, og andre var da Irak invaderte Kuwait i 1990. FNs fredsbevarende styrker, det er noe annet. Dette er ikke de soldater som er i krig, de skal bare bevare freden, altså. Her er noen kart som viser at de har blitt brukt ganske flittig i mange land i verden. De blir brukt altså etter en våpenhvile på invitasjon fra partene i våpenhvilen. De kjemper altså ikke krig. Og slike FN-operasjoner kan vare evig i praksis, for eksempel Kashmir, som jeg allerede har nevnt. Siden 1949 så har det vært FN-fredsbevarende styrker til stede der, faktisk. EU bidrar også med fredsbevarende styrker, EUFOR, utrolig nok. Først brukt i Makedonia i 2003, og Bosnia, der de har vært stasjonert siden 2004, men også blitt brukt flere steder, særlig Afrika. NATO må nevnes her, at NATO var ment som en forsvarsallianse for å avskrekke Sovjetunionen og ble aldri brukt under den kalde krigen, med andre så fungerte den utmerket. Men siden den kalde krigens slutt så har NATO faktisk blitt brukt i fire land som humanitær intervensjon, kan vi si, at de skulle liksom beskyttes sivilbefolkningen. Den ene er, den aller første var da de administrerte en no-fly zone over Bosnia, det vil si at de skulle hindre serbiske opprørere fra å ha fly i lufta, og så bombet de serbiske opprørerne i 1995. I 1999 så valgte de opprørernes side, da det var kosovarer på serbisk territorium som var i krig mot Serbia, eller Jugoslavia som det fortsatt het da, og da gikk NATO inn på Kosovo-opprørernes side, bombet Jugoslavia, og det skjedde uten FN-godkjenning, så det var også kontroversielt. Og det er derfor Kosovo eksisterer, det er NATO-soldater. Dette er faktisk USAs største militærbase i Europa, som ligger i Kosovo. Og så selvfølgelig så har de kriget mot Taliban i Afghanistan siden 2003. Det var USA som startet den krigen og invaderer i 2001, men NATO kom med i 2003. Og så var det en FN-godkjent no-fly zone i Libya i 2011, men jeg vil si at NATO tok det enda litt lenger og kan sies å ha vært i krig mot diktatoren Gaddafi, og de bombet ulike militærbaser, militære mål, libyske mål, og han tapte jo den borgerkrigen. Prøv å få inn terrorisme her nå da, at en definisjon på det er bruk av vold og frykt, fortrinnsvis mot sivile, for å oppnå et politisk mål. Og det behøver ikke å være en terrorgruppe, det kan være en stat, og da kaller vi det statsterrorisme. Tenk på Nazi-Tyskland vil være et eksempel på det. I statens øyne så er opprørere som kjemper en borgerkrig alltid terrorister, men i egne øyne så er de freedom fighters, altså frihetsforkjemper, at de kjemper mot en undertrykkende stat og for noe de tror på. Altså de er ikke vanlige kriminelle, med andre ord. De har visse idealer som de kjemper for. Og et utsagn som du kan huske er at en manns terrorist er en annen manns freedom fighter. Et eksempel på det er fra da Sovjetunionen kriget i Afghanistan på 80-tallet. Så kriget de mot islamistiske krigere, som de så på som terrorister, mens Vesten så på dem som frihetsforkjempere, fordi de kjempet jo mot kommunisten, ikke sant? Da var de allierte med USA, disse islamistiske krigerne, jihadistene, i Mujahedin. Et annet eksempel er at palestinske terrorister, de kjemper da for staten Palestina, sin stat, mot det de mener er israelsk undertrykkelse. Al-Qaida er noe helt annet igjen. Det er en gruppe som ble til, ikke for å kjempe om en stat, men for å kjempe mot USAs tilstedeværelse i Midtøsten, der USA har mange allierte som Al-Qaida hadde et problem med, da.
Har bevegelsen legitimitet i folks øyne, så kan den hele tiden få nye rekrutter, og det vil jo være et problem da, som gjør det vanskeligere å slå dem hvis folk, et bredt lag av et folk tror på saken til denne gruppa av bevegelsen. Noen i en opprørsgruppe kan jo hende bare er opportunister. Dette bildet er tatt fra Sierra Leone, borgerkrigen der på 90-tallet. Usikker på hvorvidt de virkelig hadde noen idealer som de kjempet for, om de bare var kriminelle som skulle kjempe for makten, for maktens skyld. Hvordan møte terrorisme? USA svarte på 9-11, altså 11. september, terrorangrepet med The War on Terror, inkludert invasjonene av Afghanistan og Irak, og da dermed så endret det de statene der, men det førte faktisk til mer terrorisme, aller mest i Midtøsten. USA fengslet også mistenkte terrorister uten dom på militærbasen Guantanamo Bay, og så sviktet sine egne rettsstatsprinsipper på den måten, i tillegg til økt overvåkning av sine egne statsborgere med The Patriot Act. Og borgerkrigen i Nord-Irland, bare for å nevne dette som en kontrast til War on Terror, var noe som endte med fredsforhandlinger og et slags kompromiss. Men jeg sier ikke at det beste man kan gjøre er å forhandle med terrorister, men det er det som er genialt med fredsprosessen etter borgerkrigen i Nord-Irland, at terroristene ikke var med direkte, fordi det var andre politikere som trodde på mye av det samme som terroristene kjempet for, så det betyr at Storbritannia tok liksom saken deres på alvor, og så innrømte at de hadde noen poenger, og så fikk til en fredelig løsning, altså et kompromiss, det vil si at Nord-Irland fortsatt er en del av Storbritannia, men det gikk ut på noe sånn som maktdeling da, mellom protestantene og katolikkene i Nord-Irland. Krig mot internasjonale terrorister er egentlig noe vi kaller asymmetrisk krigføring, at det vil si terrorister som gjennomfører terrorangrep som helt ut av det blå, går det ikke an å forsvare seg mot. Mens det er riktig nok IS, som prøver å skape seg en stat i Syria og Irak, de kan jo faktisk slås på slagmarken. Et problem med terrorgrupper er jo at de kan hele tiden få nye rekrutter, og som jeg sier, altså den internasjonale terrorismen vil jeg si er umulig å slå og være helt beskyttet mot. Perspektiver til slutt. Dette er noe jeg ikke har nevnt egentlig, men jeg tar det med her, at internasjonal politikk inkluderer teorier som realisme, som vil si at alle stater ønsker makt, og liberalisme, som er litt mer vennlig sinnet her, altså man tror på at demokratiske stater, de kriger ikke mot hverandre. Jeg bare nevner dette som et sånn utgangspunkt for noen oppgaver og diskusjoner muligens. Folkeretten regulerer retten til å gå til krig og regler for krigføring og våpen, for eksempel altså masseødeleggelsesvåpnene som er forbudt, det vil si atommaktene, det er ikke noe forbud mot å bruke atomvåpen faktisk. Det er heller ingen forbud mot collateral damage, som jeg nevnte, altså når et land bomber fienden, skurkene, og så tilfeldigvis dreper mange sivile samtidig, selv om de visste at de ville drepe sivile, om de gjennomførte det bombeangrepet. Det er faktisk ikke noe forbud mot det. Mellomstatlig krig er nok så sjeldent, altså når en stat går til krig mot en annen for å ta over den staten og erobre den helt, det er veldig, veldig sjeldent. Jeg tror siste gang det skjedde var Saddam Hussein, diktatoren i Irak, som prøvde å ta over Kuwait i 1990-91. Humanitær intervensjon er også nok så sjeldent. Borgerkriger er mye vanligere. Det er egentlig det som alle krigene i verden er, primært borgerkriger. Internasjonal terrorisme, som jeg akkurat sa, er en trussel som ikke kan overvinnes militært. Alle disse statene på USAs side prøver også å slå IS på slagmarken. Det kan hende det går, men man kan aldri være helt beskyttet mot terrorangrep som kan dukke ut helt ut av det blå.
Ja, tusen takk for at du fulgte med.